der forbi der på toppen der. Det som er plukket ramsløg. Bare ikke akkurat det området, men lenger opp. Litt nær mot Kvinno. Helt på toppen. Jeg husker jeg var der med barnehagen. Dyr. Et barnehagen reis, eller skole og sånt, går opp og dør og sånt. Det sånn frilufts... Innan vi jobben, hva skal du helge og jeg spørre meg en gang? Nothing! Jeg tror jeg har litt svart. Pisset deg frem da i dag, ja. Som drama, som comedy, måtte du si alle ting før jeg svarte på det. Litt mer drama eller komedie i television. I haven't seen Friends yet, I have to see Friends. Det er et rynskunde film. Man! Hva med ungen din? Nei, han spiser ikke uten mest, men han vil ikke ha uten mest som han. Og hun damer, nei, hun vil helst lage mat selv. Vi lager tre med dere hver dag. Så jeg vil komme stresset så hjertet kommer hjem, tenkte hun damer. Du skal jo kun lage mat til mannen din. Så er det. Jeg er stress, skal stress. Du stresser for å komme hjem for å lage en middag til seg selv. Hva faen er vitsen? Kjøp deg en horn og slapp av en time ekstra henne. Som stress. Det ikke enige. Jeg trenger ikke ha lyksesgrader, jeg. Jeg går med kato. Det spennende. Jeg har vært der, for det var du også. Alt handler det der, selv om det der mot spiser deg. Er det sånn? For mange. Ikke akkurat ditt navn, men... Har du vært det godt langs der? Ikke akkurat der, men jeg er jo meg i det gruppen. Kvalitetssøster. Godt når jeg hopper sånn, jeg. Hvis muskelstiv etterpå. Kjenner meg en gang litt bort. Satt den da ble regnbønn litt passet. Jeg klarer. Hva er det da? Det er noen
Den fjallet det hoppet er det er en av rommene som har noen svekke for å kjøre og spise på, så lo han gjerne på, så var jeg kjøy. Man skal bare få inn en gang i år eller etter annet. Jeg ble i følge alltid skoen var jævlig drit, etter å være vaske. Så de skrumpen. Nå går bort til fuglen og tar på en klappbarn, så kommer hun og dreier på den. Det er ikke å ta etter masse mål. Nei, men jeg husker vi sa det, men... Ingen hjemme. Du går og kjører utenåt.